huset her ikke verdt å spandere noe mer på. Det er det vi har funnet ut. Det her er liksom et sted hvor, ja, et litt alternativt sted da. Folk er villige til å bo med utedass og enkle vinduer liksom. Og sånn er det. Men så lenge folk er villige til det, da burde jo også området få bestå. Hvorfor ikke ha billige boliger i Trondheim? Jeg begynte å gå på UFA, Ungdom for fri aktivitet. Jeg begynte å vanke det sånn rundt 1985. Og flyttet hjemmefra og bodde på Hubelet på Møllenberg. Og så begynte jeg å gå rykter om at det var faktisk en hel bydel da, som stod tom. Og det var på Svartlamoen. Etter hvert så ble jo mye av de folket som var på UFA, de var samtidig som de hadde behov for et ungdomshus, hadde de også behov for å bo sammen. Jeg tror det var mye av det som liksom startet hele Svartlamoen, det at folk ville ikke bare være aktive sammen i et hus, men de ville også være aktive sammen i et nabolag. For vi ville egentlig bare bo på Svartlamoen. Både området i seg selv med de gamle husene og beliggenheten i forhold til sentrum er ideelt for bolig. Selv om at standarden var veldig lav og til dels helt for jævlig i en del av husene, så har jo området helt klart sin skjerm. Og ikke minst historikken rundt Lamoen. Den har jo vært på en måte levd sitt liv på siden av resten av Trondheims historie. Det er en av de få arbeiderstrøkene i Trondheim som er igjen. Det er det ene, det antikvariske. Jeg mener at det er ikke bare sånn herregårder og domkirker og bispegårder og stavkirker som skal bevares, da, men også arbeiderboliger. Det er en del av historien vår. Beboerforeningen ble startet i 92, ja. Da vi startet den, så brukte vi egentlig den modellen som vi brukte på UFA. Altså, for vi er på UFA, så hadde vi et allmøteprinsipp. Der de som ville, de som brukte huset, kunne komme, og så ble aktuelle saker diskutert. Og hvis du hadde en sak, så kunne du komme med den, og så ble den diskutert. Det er jo beboerforeningens styrke, beboermøtets styrke, at vi ikke har noe styre, vi har ingen leder som kan avskjære en diskusjon. Alle sammen har like stor rett til å si hva de vil, og det gjør de også. Så kan noen sitte og rive seg i håret over at det som blir sagt er så dumt. Mens andre kan rive seg i håret over at møtet tar så lang tid for at man skal diskutere så mye. Men alle sammen er jo enige om at det mest demokratiske måten å gjøre det på. Holde alle sammen slippe det. Så Beboerforeningens misjon var jo rett og slett et møtefora og en litt sånn der samling hvor en kunne klekke ut ideer i forhold til hvordan angripe de her nye problemstillingene som dukket opp, og som sannsynligvis ville dukke opp. Fordi at det var veldig mye ulike signaler på det tidspunktet. Du hadde jo helt konkret veiutbygging som kom til å spise opp en god del av Lamoen på den ene siden, og det her med dobbeltsporene til NSB på den andre siden. Og det lille som eventuelt kom til å bli igjen av Lamoen, ja, ville jo mer eller mindre fungere som en liten trafikkøy. Hele området ville bli rasert, i hvert fall. Etter
et par år med fokus på motorvei, så viste Strandveien Auto klør. De fant det veldig attraktivt å være i det området, siden det ble et bilområde. Skulle bli det. Sånn i 93-94 så begynte de å vise en ordentlig interesse for to murgårdene Strandveien 25A og B. Så jeg gikk på Lademoen og Lilleby skole, og det var å si at jeg gikk sammen med beboerne på her. Min far kjøpte jo gård her i 51, slik at jeg jo hadde tilknytning til området i hvert fall 50 år, og drev bilforretning her i 40 år. Så vi var etablert her, og under forutsetning at det var regulert industri i 1947, og vi var jo klar over at det var mulighet for å bygge ut bedriften her. Og det var helt klare formål, og vi følte oss på riktig grunn. Da Strandveien Auto ville begynne å bygge ut og rive enda mer enn hva de har gjort, for de har revet en del fra før, så trodde kommunen at dette var ganske enkel greie. Du fikk kanskje noen protester, men det har de hatt mange ganger før, og det har gått bra. Folk har etter hvert blitt ganske lei av politiske overgrep. Altså. Jeg tror de har fått nok, for det er så mange politiske overgrep som skjer i våre dager i vårt samfunn, at det er helt skrekkelig, vet du, hvordan de tar seg til rette og bare snakker om at det er gjort det beste for folk og så videre. Men det er jo slett ikke det som er tilfellet som oftest. Som oftest er det jo altså bare å mele sin egen kake og slå seg opp som politiker og slike ting. Mobiliseringen rundt de to murgårdene ble på en måte en fanesak for oss, som var et slags symbol på miljøet. Hvis man tok de husene, så var vi redd for at resten kom til å fære, og det var uaktuelt for oss at noen hus i det hele tatt skulle rives. Det var masse lobbyvirksomhet, snakking med Trondheim kommune, media brukte vi masse for å fortelle hvor bra og snill og godt det var å bo på Svartlamoen. Og vi fikk engasjert masse folk utenfra, Natur og Ungdom, for å satt opp sånne okkupasjonsnett ute i bakgården her som de skulle ligge hvis de kom. Og vi har planlagt sementtønner for å låse oss fast i oppgangen. Barrikadering av vinduer, dører, mobiliseringslister, alt det der. Men de kom jo til vettet til slutt, og vi fikk bo her. Og det resulterte med at de pusset opp huset for 700 000 og la opp nytt strømanlegg, for det var ekstremt brannfarlig. Og reparerte litt fasade. Ordføreren benytter seg ikke av sin rett til å avvise saken, eller lar bystyret få lov til å avgjøre det. Da er forslaget vedtatt med 50 stemmer, så har vi punkt 2. Ikke feire høylytt, det kan vi gjøre etterpå. Det hadde jo vært veldig intenst på slutten, med mye jobbing, og så folk var jo letta og glad, og følte at nå kunne lene oss litt tilbake i stolen, men det gikk jo ikke så mange månedene før jeg kom og fikk vite at Strandveien Auto, at de skulle ta over resten av området. Så gleden sånn var jo ikke langvarig da. Plutselig så begynte de å legge planer for å kjøpe opp hele Svartlamoen, på en måte. Ok, de skulle la Strandveien 25A og B stå, mot at de skulle ta, så å si, resten. Så da var det sånn at de hadde misforstått hele kampen. Det var jo ikke bare Strandveien 25A og B, det var jo Svartlamoen sin fremtid vi hadde kjempet for. For plutselig så skulle jo Strandveien ut og kjøpe alt, rive alt, og bygge utstillingslokaler for bil. Og da ble det jo virkelig poengtert at området var trua, at det var ikke bare de to husene. Og vi hadde heller ikke vunnet kampen. Det som var ubehagelig var jo alle hærverk og bandittstreker som var gjort. Og det er klart det var ikke noe komfortabelt. Vi visste aldri om alt var i orden når vi kom på jobb. Og likeens var det jo litt sånn surre blikk fra en del av beboerne. Jeg kunne ha tatt frem boka med anmeldelser av hærverk. Det begynner å bli så tjukk som det her. Må jeg si at det var kanskje borti 100 anmeldelser. Det er ganske ille. Og hvor mange kroner det kostet oss.
Jeg tør ikke regne sammen en gang. Det er jo ikke meningen at du skal være redd for at plassen du skal bo på skal forsvinne. Sånn. Da begynner jeg å tro primalinstinktene til mennesker, og da kan den menneskereaksjonen gå ganske langt, tror jeg. Ja, det var jo egentlig ganske dramatisk å sitte borte i denne campingvognen, selv om det ikke skjedde noe, og vite det at nå sitter jeg her for å passe på, og hvis det kommer noen, så skal jeg slå alarm og ringe den bjella og springe og si til dem, og ikke sant? Så kommer det plutselig folk fra nettverk, så skal man begynne å ringe rundt og få folk til å komme fra Oslo og overalt for å barrikadere området. Når jeg var satt på beboermøter og kikket på at folk kranglet hardt om vi skulle slåss, eller om vi skulle bare sitte og lenke oss fast, så var det var ganske vilt. Og det var litt sånn, man satt oppå eggen av kniven, og det nærmeste løsningen var vel at man måtte bestemme selv da. Hvorvidt man skulle pælme stein, eller om man skulle flytte, eller hva man skulle gjøre. Men det var ganske hissig, da. For det betydde, sant? Det var jo livet til folk. Så de har jobbet for i 18-18 år, og noen hadde jobbet på en sånn lobbymåte, mens noen hadde jobbet litt mer sånn, ja, ikke militant, men litt mer... Jeg husker spesielt en gang det var elendig vær da, som det jo gjerne er. Og jeg husker ikke hvor mange det var, men det var enormt mange som gikk i det toget, altså. Kaja. Det var sikkert flere tusen som gikk i tog for Svartlamoen. Altså, alle ytterkantene brukte vi, ja. Absolutt. Det er jo ganske fra tårer til barrikader på murpipene, altså det å planla underjordiske ganger, nett mellom gatene som skal ligge oppi. Så det sier jo litt om samholdet, da. Blant annet så fikk vi Håkon Bleken og Gullvåg til å komme og male maleriet i parken. Ja, det var faktisk sånn at det var han der med det vanskelige navnet, Talev Tarum Manum, som, det er ikke det han heter, tror det, og han som kontaktet, tror jeg, Håkon Gullvåg, og spurte om ikke han kunne gjøre noe, eller at noen kunne gjøre noe gjennom ham, og så kontaktet han meg, og så bestemte vi oss da for å se om vi kunne lage noe. Fordi at det var jo selvsagt at for det første fordi at vi synes jo strøket var bevaringsverdig. For det andre fordi at det er jo morsomt å se om man kan få utrettet noe mot en stor politisk masse. Det har vært et veldig bra samarbeid med alle her. Så det har gått på rekordtid. Nå er det ferdig, nå står det her. Nå er det en del av denne bydelen. Så får vi se hva som skjer. Frisparken, det var en sånn ganske spontan reaksjon at den kom der. Og da hadde vi fått malet der veggmalerier med Gullvåg og Bleken. Men bystyret hadde vedtatt allikevel at bydelen skulle fjernes, og da ba vi jo kom løpende fra møtet, løp inn på kontoret til Krokstad og så sa at i morgen har vi stor åpning, så kan du være så snill og så liksom flytte vekk bilene her.
Så dro de jo fra jobb i 4-tida, Strandveien Auto-folkene, og da begynte vi å hakke og grave og bære stein. Det var en ren sånn der, ren bare forbannelse og frustrasjon. Og da grov vi jævlig dypt. Den vulkanen ble vel støypet opp i løpet av et par dager. Den går jo sikkert 2 meter ned i bakken. Sånn at det ikke skulle være mulig å bare pløye den vekk med en gravemaskin, så var det å ta spadetak og hakke opp stein og få armeringsjern langt ned i bakken der, og så bare støype vulkanen. Da. Det var sinnssykt pass-arbeid, men helt sånn manisk. Altså, nå skulle de faen ikke få det her området. Vi brukte en dugnadshelg eller noe sånt på å legge armeringsting i bakken, grave ned skulpturer, få kunst ute der, lage en mur. Så når Strandveien Auto kom på jobb mandagsmorgen, så var plutselig parken tatt i bruk. Det var litt morsomt. Vi syntes det var veldig festlig i hvert fall. Og da tenkte vi at det vil bli jævlig fine TV-bilder den dagen altså Strandveien Auto nå sender gravemaskiner for å ta det her. Så vil man se at det er rett og slett kulturvandalisme. Så det var litt sånn bevisst sånn at det bare skulle se mer rått ut, rett og slett, når de skulle begynne å rive. Det har vært så mye oppturer og nedturer med Svartlamoen at vi var jo følelsesmessig jojo. Altså. Det var veldig vanskelig å bo her, og det var jo folk i Dariskata som valgte å flytte. Og både i Strandveien her og Dariskata, når rivningsspøkelset hang over oss, så valgte en del folk å flytte unna bydelen, for de taklet ikke presset lenger. Eksen min, hun hadde en sønn. Og som jeg sa til folk at jeg er livredd for å bli satt på gata med 3 hunder og en gutt. Vi voksne berger alltid sin lav eller noe sånt. Altså det. Men altså, at du mister hele livsgrunnlaget ditt da. Når du har opparbeidet en sånn trygghet som jeg aldri har opplevd før, og godt voksen jeg da, i det miljøet, så synes jeg det var tøft. Veldig tøft. Så det er unner ingen å komme i en sånn situasjon. De var jo veldig redde og skjønner å bo med små unger der kanskje politiet kommer stormende i sin døra en dag og skal kaste ut. Det er forståelig at de flyttet. Og det kommunen gjorde da, de gikk inn i leiligheten, reiv ut det elektriske og plombert vannrør og herpa skikkelig, sånn at ingen skulle få lov til å flytte inn og okkupere den leiligheten. Jeg husker jeg ble vekt en morgen, noen gauling og greier, og da var det å springe opp i et hus der det kom snekkere og skulle begynne å ta ut ting. Da. Så plutselig var det 30-40 stykker inn i leiligheten her, liksom, og sa stopp, ikke gjør det. I dag tok kommunens eiendomsselskap i bruk slegge for å markere at kampen om riving har gått inn i en ny fase. Ja, selvfølgelig er det en provokasjon, i og med at huset her faktisk ikke er godkjent å reve ennå. Kommunens folk ønsket å se om de framprovoserte en reaksjon i dag. Formålet med aksjonen var å gjøre leiligheten, som formelt ikke kan rives, ubeboelig. Nei, det var ikke meningen å provosere, men det er klart at vi forstår jo at vi var provoserende likevel. Vi må jo finne ut hvor grensen går. Tatt i forhold til kommunen så gjorde Svartlamoen det på rette måten, kan du si, for kommunen de snubla og gjorde mye feil. Og samtidig så spilte du veldig mye på media med følelser overfor miljøet og det å skape sympati ut i befolkningen også. Særlig når det gikk mot slutten, så synes jeg det var veldig ensidig vinkling på dette her i media. Det gjelder både aviser og TV, hvor man ensidig vektla dette miljøet og hvordan politikerne i Trondheim skulle ødelegge dette her miljøet, omtrent ta fra folk deres hjem.
Det var forferdelig, rett og slett. Du måtte begynne å planlegge liksom sånn, ok, hvis vi skal barrikadere huset, liksom, hvor skal jeg flytte de mest verdifulle tingene? Hvor mye folk skal jeg pakke inn i leiligheten her for at vi skal klare å holde ut med så mye politi som kommer til å komme for å kaste oss ut. Og det var jo veldig mye følelser. Folk var jo på tuppene, rett og slett. Altså, folk visste jo ikke helt hva de skulle gjøre. Så det var forferdelig, da. Det sånn, du visste aldri, liksom, før jeg bor her neste måned, liksom, kommer kommunen kastet ut meg da, liksom, går det bra? Og det jo en bydel som de fleste som bor her veldig, veldig glad i. Da, det jo liksom hjertebarnet vårt, på en måte. Ma Johnson does the laundry on her front yard porch. Mrs. Harris cuts the roses while her husband mows the lawn. And it's feeling like my day has just begun. Whoa. I'm standing on the sidewalk, will they understand? When I'm smiling at their faces with her picture in my hand. Yes, I want them all to see that she loves me. Det som var viktig med Svartlamoen, det var det at det var billige kommunale subsidierte boliger, som en veldig viktig kamp, som sikrer faktisk at det private markedet ikke tar helt overhånd over boligprisene, og at folk faktisk kan bo billig. Det har oppstått et ganske bredt miljø nedpå her, med folk som holder med all mulig slags typer kunst, og holder med masse politisk aktivisme, eller som bare hva skal kalle livsfilosofer, på en måte. Folk som bare velger å leve livet sitt annerledes. Vi har hatt veldig billig husleie, så vi har ikke vært avhengig av å ha så stor inntekt. Og det frigjør ganske mye tid. Og det veldig viktig i forhold til politisk arbeid, blant annet. At man kan jobbe med det man synes riktig å jobbe med her i livet. Vi så glad! Altså, hvor la jeg på en boka mi, som jeg hatt 200 kroner i. Jeg kom igjen for å få det en natt, oppdaget at den dessverre var tatt, og den var mi. Eat the Rich var ikke en protest, men det var på en måte en alternativ festival for andre festivaler, hvor du måtte betale penger for å komme inn. Og Eat the Rich på en måte oppfordret folk til å bidra gratis. Og siden folk bidro gratis, så ble det jo en gratis festival også for befolkningen. En av hovedparolene jo å gjøre det selv. For det skulle jo, sånn som jeg oppfatter det, så skulle det jo gjenspeile litt av det Svartlamoen var. At man gjør ting selv. Har du lyst til å ha en scene? Lag en scene. Har du lyst til å ha en kafé? Lag en kafé. Den første Eat the Rich-festivalen hadde jo 2 scener, tror jeg. Begge scenene var bygd av paller, tror jeg. Som vi fikk tak i 2 timer før konsertene. Jeg tok og la igjen på en boka mi, som jeg har 200 kroner i. Der kom vi hjem for å få det en natt, oppdaget at den dessverre var tatt, og den var mi. På grunn av situasjonen Svartlamoen var i, så ble på en måte Eat the Rich-festivalen en slags festival for Svartlamoen.
Men Eat the Rich-festivalen skulle egentlig være på sidelinja. Den skulle være en alternativ festival, bare, rett og slett. Uavhengig av egentlig området. Tusen takk! Mye av de folkene som vi jobbet med Motorpsycho, som hjalp oss å lage videoer og cover og sånt. Det var liksom flere folk som var involvert i bandet, som bodde rundt omkring i leilighetene nedpå der. Og etter hvert så flyttet jo Motorpsycho også øvingslokalet sitt her nede i Dora, som vi sitter nå, som en svær ubåtbunker, som nærmeste nabo til Svartlamoen. Så da var det liksom, da hadde vi alt vi trengte innen liksom en radius av 500 meter. Så hadde vi liksom både kontor for management og sånt, og så hadde vi egne boliger, og så hadde vi folk som kunne jobbe med bandet og hjelpe oss liksom med kunstneriske ting. Og så hadde vi øvingslokale her nede. Og vi hadde billige husleier og kunne leve av sosialtrygd og allikevel spille i band og turnere og bli rockestjerne. Motorpsycho! Vi har noen vi egentlig ikke vil takke, og det Trondheim kommune og Strandveien Auto, som ville rive Svartlamoen for å bygge en større bilforretning. Leve Svartlamoen, space is the place. Det jo mange forskjellige ting vi kan peke på, som liksom var med og fikk snudd hele opinionen. Blant annet det maleriet til Gullvåg og Bleken, som var en gave til byen. Så hvis de skulle rive det huset med det store maleriet deres på, så måtte man spørre enhver innbygger i hele Trondheim. Er det greit for deg at du ødelegger bildet ditt? Er det greit for deg at du ødelegger bildet ditt? Ja, at vi fikk med oss en del sånne anerkjente folk, tror jeg, som bare sto frem og sa at ikke vær dum, ikke riv herre. Altså, vi ble jo litt skjelt ut da, fordi at vi forfatterne og kunstnerne liksom skulle begynne å blande oss inn i og måtte vise ansikt i enhver sak, men det er klart, vi er samfunnsengasjert vi også, og vi har tilknytning til Trondheim. Så klart vi må få lov å stikke hodet opp av sofaen og så si fra oss og gjøre og engasjere oss. Og det gjorde vi. En veldig, veldig stor del av Trondheims historie ligger på Østbyen, ligger øst for elva. Og at det er ungdom som vil ta over strøket, skape det til et eller annet et positivt bomiljø, synes jeg er veldig viktig. Ja, det sier seg jo nesten selv, fordi at det er et levende og organisk miljø, ikke sant, som avslutter seg helt fra boligblokker og planlagte ting. Og det er altså en fantasi og en appellering til nettopp fantasien i mennesket som jeg tror er veldig viktig i våre dager, hvor alt sammen er liksom veiet og målt og beregnet og alt mulig sånt. Jeg synes jo dette er flott, fordi at det bryter mønstre, altså. Problemet er at et område regulert til næring har vært det siden 1949, og i det senere tida så har det flyttet inn okkupanter som ønsker å bo der. Det er konflikten. Og da også kjøpe seg fri for en konflikt med 24 kommunale millioner, det blir feil for meg. Det var rådmannen i Trondheim som faktisk, selv etter at et flertall i bystyret hadde sagt
at her skal reguleringen opprettholdes, så gikk han da inn i forhandlinger med Strandveien Auto om kommunal overtagelse av Strandveien Auto-området med sikte på bevaring. Så her kan man si at rådmannen i Trondheim gikk mot et bystyreflertall. Det var vel en samtale med rådmannen, og så spurte rådmannen hva jeg ville. Så sa jeg at hvis det går an å finne en løsning på en annet alternativ, så er jeg i hvert fall interessert i å høre på det. Og da fikk jeg tilbud om å få en tomt. Og det der var ikke, vi var jo egentlig innstilt på å være her, og hadde ikke tanker for å flytte. Men valget var jo kanskje litt tungt, da, men vi fant tomta på omkjøringsveien og gikk inn i forhandlinger da, og se om vi fant en økonomisk løsning som vi syntes var forsvarlig. Men det andre alternativet, å drive krig ned på naboen med beboerne, det var ikke noe fremtid i det. Etter at det hadde vært en rekke vedtak om at beboerne skulle ut, så forberedte jo beboerne på Svartlamoen seg til å bygge barrikader, og så liksom for seg begynte å telle hvor mange tusen reserve- og politifolk måtte de kalle inn fra hele Skandinavia for å få kastet ut beboerne på Svartlamoen, og hvor mange tanks og gravemaskiner måtte de ha for å rive barrikadene og så videre. Og hvor på budsjettet i Trondheim kommune skulle stakkars rådmannen hente penger til å finansiere dette hen. Og da fant rådmannen ut at nei, vi må finne en annen løsning. Om vi må kjøpe ut Strandveien Auto for 30-40 millioner, så blir det billigere enn en sånn politiaksjon, og langt bedre for byens rykte. Jeg skal si takk til alle som har stått på, og som har gjort sitt for at vi i dag er på konsert. Og at ikke dette er markeringen av første okkupasjonsdag. Fordi det er bare en uke siden at Trondheim bystyre gikk inn for å kjøpe ut Strandveien Auto. Så for en uke siden så skulle alle husene dere ser her rives. Vi håper at vi kan få bli en del av en komité som kan være med sammen med kommunen og utforme området i fremtiden. Befolkningen skal kunne være med å delta i bestemmelsene over det som skjer i området sitt, og være med på å skape og bygge opp og utvide den bydelen her til en ting som man kan være stolt av og deltatt på, og sånn at ikke alt sammen blir tatt over hodene på folk. Det var først i 1998 kunne vi si at nå har vi muligheten til å få realisert det. Vi har et område å gjøre det på. Jeg kan jo si at jeg har begynt å gått opp nå da. Det er en utrolig lettelse. Det gikk nesten ikke an å få det ut med det første, altså for å forstå det. At vi gjennom det arbeidet vi har gjort, at vi har klart å vunne gjennom mot mektige politikere, mot mektige næringslivsinteresser. Det er kanskje det største, å oppleve at det faktisk går an for vanlige folk, vanlige beboere i et område, å få såpass mye innflytelse. Skal man være ærlig, så må man jo si sanningen, som jeg sier. Og det er jo klart at en sånn gruppering da, skal vinne frem på den måten. Det kan jeg vel si at jeg synes er kanskje uriktig. At det å bevare området som boområde, det er muligens det er rett. Men måten det ble gjort på fremgangsmål, det synes jeg kanskje er vel drygt da. Men nå er jo toget gått, nå blir det boliger, så jeg håper det lyktes på beste måte. Jeg er bekymret for investeringen i området. Jeg er redd at dette kan bli en voldsom belastning for kommunekassa i Trondheim. Det er klart at beboerne var uhyre dyktige. De holdt på i en årrekke og ga ikke opp. Og de hadde et miljø, de trivdes der, det er helt riktig det. Men kan vel ikke si når man i ettertid ser hvor ressurssterke de var, at dette her var såkalte svakere grupper.
som ble vernet på Svartlamoen. Det kan heller ikke være slik at man skal kunne flytte inn i et område, og så flytter mange venner og likesinnede inn. Og så sier de at nå har vi det så hyggelig og et særeget miljø her, at det må vi få beholde. Det kan ikke være slike ting som skal styre byutviklingen. Det var også veldig mye motbør fra kommunen i begynnelsen, sånn i forhold til hvordan det skulle bli her, for de var veldig imot at det skulle bli en selvstyrt bydel. Vendepunktet kom etter hvert som kommunen faktisk ble med på våre tanker. Ble med og planla Svartlamoen sammen med oss. Og de har snudd inn i hodet sitt. Så det synes jeg er store vendepunkter. At faktisk det finnes folk i kommunen som det her er jo faktisk meningsfylt. Det er ikke bare rabagaster som har lyst til å ha en plass å være. Det er noe mer. Lokal Agenda 21 er jo en videreføring av Rio-konferansen om det globale miljøet. Grunntanken i LA21 er jo at beboerne må engasjeres i å gjøre sitt dagligliv, sitt nærmiljø mer miljøvennlig. Vi fikk jo da til slutt flertallet med på at området skulle bli et lokal Agenda 21-område. Vi tok jo tak i de fine ordene på en måte som var i Rio-erklæringen om medvirkning, om økologisk mangfold, om viktigheten av det for å skape en grønnere verden. Jeg hadde håpet at Svartlamoen kunne bli selvberget i den grad det går an i byen. Jeg er jo litt av en oppfatning av at by og økologi egentlig ikke går så godt sammen, da. Som har noe med at det er vanskelig å produsere mat i byen, det er vanskelig å rense driten sin, det er vanskelig å unngå søppel, og så videre og så videre. Men det er fullt av med muligheter når du bor i byen, da. Vi bor tett sammen. Det er ganske lett å spare energi til oppvarming, for eksempel. Det er ganske lett å spare energi på å ha felles bad. Jeg synes det er veldig bra å være en del av et annerledes miljø. Og en ting som betyr mye for meg, det er det her med en litt alternativ innstilling til forbruk. Med for eksempel ting som at man bytter tjenester i stedet for å skulle kjøpe alt for penger og sånne ting. Det som er jo at folk som er litt annerledes har samlet seg på et sted. Annerledes folk finnes jo overalt. Ja, men det unike er at det er såpass mange. Vi går liksom gjennom livet sammen på en måte. Så først så var man punker, og så var man fester, og så var man politisk aktiv, og så plutselig får man barn. Og det er ganske søtt, da. Plutselig så får du en helt annen rolle, og vennene dine får en rolle til da, som foreldre. Så det tror jeg bare er positivt for bydelen, at det kommer flere barn. For jeg tror horisonten også blir utvidet på det. Jeg tror at miljøet blir bedre av det. Så nå mangler vi egentlig bare noen skikkelig gamle mennesker. Det jeg ser for meg Svartlamoen, eller håper Svartlamoen blir, det er det at du får skapt et klima her nedpå hvor det er rom både for barnefamilier og såkalt ungdom i etableringsfasen, men at du også får utviklingen av ulike næring. Det at du greier å holde rammene innenfor det her med billige boliger er veldig viktig. Nei, jeg har sett for meg landsbyen i byen.
Det er litt sånn, ja, det er litt vel romantisert, men de første scenene fra Ringenes herre-filmen, det blir jo ikke sånn, men den feelingen, der liksom ungene fer og springer, og du ser hestekjerrene fer og suser, og folk har ikke så travelt, liksom. Det er nesten som i Afrika, sant? Der står det jo mannfolk og henger på hvert et gatehjørne og har all verdens av tid. Sånn bør det være på Svartlamoen. Men bare ha god tida, og det er noe som kjennetegner området i dag allerede, synes jeg. Når folk kommer og banker på, så har de alltid tida til å komme inn. Og vi har tida til å ta imot dem. Dad Morgan's in the driveway, tuning up his car. Utfordringen fremover blir egentlig hvordan vi forvalter det, rett og slett. Hvordan vi oppnår å leve det ut. Det er en ting å vedta det, men det er helt annet å leve ut medvirkning, leve ut nærdemokrati og økologi, liksom. Det er ikke gitt fordi om det er et vedtak. Det miljøet, det samholdet som Svartlamoen hadde, har aldri vært der, tror jeg, hvis ikke vi alle sammen entes om en sak, og området var rivningstrua. Vi kjempet mot en fiende, på en måte. Og det er mange ganger i dag at jeg på en måte kunne ønsket meg tilbake til den harmonien som spilte inn da blant folkene i forhold til det som skjer i dag, som er en helt annen prosess. Hvor vi plutselig har blitt voksen og skal ta over området selv, begynne å lage vårt eget byråkrati og politikk. Og da har du på en måte, du har ikke noe annet felles mål enn å prøve å få det her til å gå rundt. Den gangen så hadde vi bare én ting. Vi skulle bevare området. Alt det andre du gjorde utenom det, spilte ikke så mye rolle. Vi tenkte ikke så mye over det, tror jeg. Det er først nå vi liksom har innsett hva hele prosessen vil gi oss. At det i det hele tatt kunne skje, jeg hadde vel egentlig ikke trodd, nei. Jeg så vel for meg at det skulle bli lenkegjeng og bulldosere og hele pakka. Og når området plutselig skal vernes, og det skal bygges opp nye hus, og det skal bli verksteder og konsertlokaler og litt av hvert, det blir nok ikke bare enkelt, det tror jeg ikke. Så samtidig som jeg synes det skal bli jævlig spennende. Jeg håper jo at folk har guts til å stå på i innen noen år. Ja, jeg håper jo at det blir sånn at vi faktisk klarer å være like idealistisk som vi er nå, også om 10 år da, alle som bor her. Det er jo kritikken av 8-6-stjerne, den har jo blitt ganske konforme. Ja, det er en fare for at det kan skje med den største idealist, ikke sant? Så jeg håper at idealisten vil leve. Å si at vi skal være idealister resten av livet, det kan vi bare håpe. Vi gjør det beste. Det er ikke livsstilen Svartlamoen som er kul, liksom. Det er ikke kult å bo i Svartlamoen og ha billig husleie og kjenne de riktige folkene og være kul, liksom. Det er ikke det som er Svartlamoen. Svartlamoen skal være mer sånn her at jeg velger å bo her fordi at jeg tror på noe annet. Jeg velger å bo her for at jeg tror at det er mening bak her at vi kan påvirke samfunnet vårt til noe bedre. For at jeg er veldig hypp på at vi skal vise at det går an til å gjøre ting annerledes. Vi skal vise at det går an til å bo billig. Vi skal vise at det går an til å behandle hverandre med respekt og samarbeid. Og sette fokus på andre spørsmål enn det som opptar folk i dag, på en måte. Jeg vil at vi skal gi litt fingeren, rett og slett, til verden.